Ska vi ändra när vi går? Tjoppa! Jag hade kamera! Är fel väg! Okej! Har du det fel väg? Ja, så jag fick inte upptatt med att jag lider nu. Jag har bonus! Ja, men det är kameran som tar lydande. Ja, men det är kast vägen han står. Då kan du bruka den som telefon. Nej, han är ju... Hur fan kan han ta upp lydande då? Du kan lasta för det han har mick. Ja. Han har mick både på insida och på utsida. Yeah. Jag har mick på insida och utsida. Det kallas ett anus. Och en mun. Har du mick en mus både på insida och utsida? Mick anus. Ja, ah, det tog mig på rumpa. Jag var bara så kärlig dans. Jag ska jucka dig. Jag ska jucka skylte. Jag är min. Nej. Det är Dragon Ball på norsk. Pass dig. Så liksom så ska han gå. Hej, det är snis. Han bara klappar Chichi för ryggen. Jag vet inte jucka dig. Och så slår han i ön och huset och så är det en sten här. Och så oj, jag är Chichi, jag är klåken. Och så var bara kärlig dask. Ett kärlig dask. Det här är inte. Det är så böjigt. Det är fint, men han bara... Och så är skiltet bara... Så bara, han gör sånt, han kommer sånt. Och så slår han skiltet den vägen, och så skiltet bara... Pop! Och skiltet slår sig i mun. Varning må gå och barbera med skicklig kniv när vi går hem. Jag vill ha skägg, rumpis. Jag... Har tingskägg på kuken! Ja, det var en fyr som hade sånt hår ut på sidan av picken. Så hade filmat och suttit på YouTube, vad fan! Han hade hår! Långt ut på kuken! Han var jöde, för han hade tagit sån omkärring. Hade han kuken då? Nej, han hade inte sån kuken föran. Du, noen muslimer gjør det. Jeg vet det. Det er en muslimer som gjør det. Så hvis du er kvinner, hun kan gjøre det. Ja, det bare skjer litt i fitt om det. Nei, det skjer av faen meg hele ytre kjønnslippet og indre for faen. Fy faen. De barberer jo nesten hele driten. Så er det bare et lite hål igjen. Du vet ikke, jeg døver det faktisk. Yeah, I know. Og det blir mye vanskeligere å oppnå en orgasme. I anus. Visste du ikke at kvinner kan få orgasme av å voldta i anus? Ja, selvsagt. Visste du ikke at menn har G-punkt i anus? Ja, selvsagt. Visste du ikke at fikre deg anus til orgasme? Ja, selvsagt. Jeg vet bare at du gjør det, men ikke du. Du liker sånn. Nei, jeg biter meg. Du er nødt til å passe på hygienen min. Ja. Du kan fingre deg anus ned til du får orgasme. Og du spermer da. Hva er anus? Anus. Anus. Rumpehålet. Okay. Kan fingre deg inn i rumpehålet etter du får orgasme. Hva betyr orgasme da? Det sa lærere. Orgasme er når du liksom bare... Runker og så bare... Og så spruter du, hvis du hører noe jeg mener. Ok. Gabriel, visste du at progesteron se kvinnfolkene har inni sin skjede, gjør at... vagina svulmer opp, og at ytre kjønnslepper blir lengre, og at de veggene på innsiden av skjeden blir slimete, sånn at penis lett kan gli inn. Okay. Hvis de blir seksuelt opphissete, som kan skje av verbal abuse. Kan du snakke på en annen måte som jeg forstår? Ja, hvis du snakker sånn bokmål som dette, hvis du, så blir det for dyskesten av deg. Hvis du sier noe stygt til en kvinne, så blir de slimete i fitten. Sånn at menn kan stappe penis inn i. Ok. Og sånn er det. Jeg vet hvordan jeg gjør det jeg har gjort om. Jeg sa, i naturfagboka. Og så står det bare, skal du runke? Hva faen? Nei, du bare... Nei, jeg må ikke klare deg på hånden. Fordi du klare deg på kukken, hva faen? Wow! Nej,
Nei, du, jeg blir forvirret. Jeg bare snapper. Fikk jeg meg å snappe? Det var hårene som lagde den der jækkelige bulen, den jævla buskmannen. Jeg har afro på kukken. Hva er det sånn jeg har? Jeg har afro under benet, sier jeg. Jeg har en ass afro. Heldigvis tar den her opp. Så det er ikke at jeg hadde tatt opp, så det er sånn at jeg blir sur på meg selv. Hva er det jeg skulle se? Jo! En overskrift i naturfagboka mi. Der står det «Penis skyter ut sæd». Og det står sånn, «Testikkel produserer 1000 soldater i sekundet». Og penis er laget til å skyte ut sæd når den oppnår klimaks i kvinnes kjønnsorgan. Vet du hva som får blowjob til å høre at man hører ikke verre ut? For folk som synes at abort er liksom mord og dritt. BJ! Altså, abort, det er bare mord av ett. Ja, blowjob, det er stor dritt! Ja, du, det er sånn, du dreper sånn over flere millioner potensielle unger, liksom. Ja, potensielle diktatorer og saviorer. Men abort, så dreper du bare én potensielle. For hver fap! Så hva er liksom mest jævlig? Ja, for hver fap så dreper du millioner av unger. Ja, selv. Bare hiver de vekk. Hver blowjob så eter de jo for faen de! Ja, ute i solo! Kan de bare liksom... Gabriel, tenker du noen gang på det? Hva da? At en mann har sæd, så jeg testikker. Og så når han har... Kan du si det på? Når damer suger på tissen hans, så kommer det sånn hvite ting ut, vet du? Ja. Og inni der er det liksom tusenvis av sædceller. Eller millionervis av sædceller. Og så når det er damer svelger sædcellene, så et du en million unger. Det er ganske stygt å tenke på. Faen, et 1 million unger som kunne ha vært. Kunne bare befruktet 1 million unger, og det har blitt sin. Shupi-dupa! Det er damer som synes det er så vondt å føde. Altså, hvis de virkelig skulle føde på den måten der, så hvorfor har de ikke utviklet seg til jævla lett der? Ok, vi synger sånn intro her til barneprogrammet, sånn... Teletubbies! Ok, 1, 2, 3... Go! Jeg må stå og... Jeg skal treffe vennen min! Under salaten og penis behagen min! Det er bra mer enn sted! Er det søt eller snill? Jeg tror jeg er storbjørn! Eller godbjørn var det? Åh, det er bra meg godbjørn! Jeg kan det ikke! Han kan det store! Ok, vi bytter til brandmann sammen! Kjenner dere brandmann sammen? Ingen er så kjekk og stram, etter han kan. Som han vil, og han runker og han lurer på alle sammen. På snøpet, voldtok sin lite... Lille katt. Voldtok sin lille... Snøpstøv. Er det noen som vil ta på snabben min? Min snabben! Hva er nebben min? Jeg er våte. På skosålene. Jeg har vondt i kuken. Jeg er i skosålene. Det er det jeg har kuken min. Jeg står og trør på den.